Efesus 5:30. King James, Textus Receptus. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. Of his body, of his flesh, and of his bones. Luther, Epheser 5:30. Denn wir sind Glieder seines Leibes, von seinem Fleisch und von seinem Gebeine. Även sådär kött och även sådär bojnum. Gamla danska, Efeser 5:30. Ty vi hans legemes lemmer, av hans kjøtt og av hans ben. Hesin, Efesus 5:30. Du videre limer av likam hans herra. Du videre limer likams hans herra. Hesin, Dal. Du videre limer av likam hans herra. Kjøtt og bøyne manglar. Hetta skrambli her. Du videre limer av likam hans herra. Helten av versen manglar. Textus Receptus bibelnar hava da. Alexandrist Svass og Revagas manglar da. Til Jakob Dahl. Og han sjálfur Viktor Danielsen, som du såg opp til. Og fylgja. Jeg fylgja nyttje. Fylgja ongen av skramlen her. Jeg fylgja Guds år. Jeg fylgja ikke King James. Guds år. Jeg fylgja ikke Luther. Jeg bygger ikke av Luther. Jeg bygger ikke av Paulus. Jeg bygger av Jesus Krist og hans herre år. Han brukte Paulus å skrive det også. Men hva har vi i det? Jeg har hans herre år og hans herre anda. Og det bygger jeg av. Hans herre år. Først King James. Så jeg vet og limer av likam i hans herre. Av kjøtt i hans herre og av bøynen hans herre. Takk og lov, Guds årer kom ut av føreskån, og i King James føreskån kom ut av Somol i 2016. Nye testament i 2011. Gjør så vel.